Nå skal vi ta for oss padling. Padling er den stilarten du bruker når du går slakt oppover og bratt oppover. Det er en tung stilart, men det er fantastisk når du får det til. Sannsynligvis er padling den mest brukte stilarten i skøyting. Rytme, holde hjul i gang, er særdeles viktig. Og nase, kne, tå er her også en god huskeregel. Flytte tyngda fra side til side, og beina de må ligge under kroppen. Og til brattere det blir, til mer vinkel må du få i ankelen. Mens overkroppen, den må holde deg stabil. Det er alltid et skyv eller en arm som er i bevegelse. Å få trykket gjennom begge armene er viktig. Skyvet går ned til underlaget og helt ut i stortåa. Så med lave skuldre, trykk gjennom armene, god vinkel og fine skyv, ja, du kommer til å flyte oppover bakken, skulle tro du aldri har gjort noe annet.